Og i Selskapssyk i dag skal vi få besøk av en av våre favorittpersoner, nemlig Aurora, som skal ta oss gjennom noen av sitt livs aller viktigste låter. So tell me, det var New Archives, og inn i studio har Aurora kommet tilbake. Hallo! Hallo, bedoob. Du, vi er så glad for at du har tatt deg tid til å komme innom for å snakke om kjærlighet og musikk. Absolutt. Og kjærlighet til musikk. Nå skal vi inn i de ekte følelsene. Jeg føler du er i god kontakt med de. Ja. Litt for mye av og til, Ja. men veldig god kontakt. Ja. Heller for god kontakt enn ingen kontakt. Ja. Det er bedre at det renner litt over, Ja, enn at det er helt knusktørt. det vil jeg si. Alltid Det er litt litt sånn fint sagt. Ja. rester av det i munnviken. Ja, for det renner ut derfra. Ja. Spiser det litt. Veldig ekkelt. Neida. Men jeg merker jo på det, når du snakker om musikk, at dette her er liksom, det er en ganske sånn nær kontakt mellom øre og hjerte. Og hvis du nå tenker tilbake, kan du huske den aller første låta som du forelsket deg i? Å ja. Jeg vokste opp uten vi hadde ikke så mye sånn. Vi hadde ikke radio, vi hadde ikke så mye TV, men vi hadde et par plater som var på av og til i huset. Men jeg var egentlig ganske vant til stillhet. Ja. Så hadde vi musikk på av og til. Så når musikk var på, så ble det veldig, ikke bakgrunnsmusikk for meg, men det ble veldig i fokus. Og veldig sånn en opplevelse som jeg hørte etter. Og jeg husker første gang jeg hørte Leonard Cohen, og han sang Suzanne. Ja. Det var før jeg kunne engelsk skikkelig bra. Men jeg forstod på en måte at det var jo et kvinnenavn, og så er sangen så utrolig varm. Så jeg forstod at denne kvinnen må jo være som en slags solnedgang. Og hun må være helt fantastisk og helt nydelig. Og så husker jeg at jeg så på min mor, som lagde middag. Og så hadde jeg gått hjem fra skolen i regn, så jeg var helt våt. Og så satt jeg helt våt på stuegulvet og hørte på sangen. Og så jeg på min mor lage mat. Og så forstod jeg bare at den handler jo om min mor. Hun er den varmen for meg. Og så var det helt sånn fantastisk å visualisere og høre mens hun var der. Og hver gang jeg hører på den nå ute når jeg reiser, så kjenner jeg min mor inni hjertet. Det er deilig. Fantastiske Suzanne av Leonard Cohen, som altså var den første låta som Aurora husker å liksom ha forelsket seg i. Det ble rett og slett et symbol på mammaen din. Ja. Det er jo helt fantastisk. Ja, bare sånn kvinnelig varme. Ja. Som på en måte kan finnes i både menn og kvinner. Absolutt. Men det er på en måte en slags feminin, guddommelig energi. Ja. Som alle kan ha. Ja. Du også, Ikke sant? der ute. Den Ja. moderlige energien, kanskje? Ja, det er et eller annet som bare er. Det er en sånn varme, sånn skjønnhet. Du bare ser på noen, og så tenker du sånn, tenk at du finnes. Fantastisk. Og den neste låten, Ja. som jeg akkurat har forelsket meg i, Ja. og jeg er forelsket hele tiden, Ja. veldig slitsomt, men den er av en italiensk mann, Ja. og han heter vel Ritornerai, som jeg tror betyr kom tilbake, eller sånn, returner til meg. Jeg tror han snakker om en kvinne som ønsker friheten, og er som en sånn elv. Og så vil han elske henne, men hun vil ikke bli elsket. Hun vil være fri, og så sier han, men da må du dra. Være alene med den friheten din. Men du kommer til å ville ønske å komme tilbake. Please, kom tilbake. Og så er det så nydelig måten han synger på. Og så er han bare en gammel mann, og han synger så fantastisk. Og så elsker jeg hun. Han blir litt sånn sint og lidenskapelig også, så det er veldig sånn vakker. Jeg elsker å høre på han når jeg skal sette meg på et tog, eller gå på matbutikken. Så går jeg rundt og spiller på den fiolinen i luften sånn. Det er fantastisk. Men han heter Ritornerai av Bruno Lauzi. Husker du øyeblikket da du oppdaget den og forelsket deg i den? Ja, jeg var på turné, og så var vi i bussen. Jeg hadde akkurat spilt i Central Park i New York, tror jeg. Og så feiret vi,
altså, plutselig var bussen helt tom, så var det bare meg og hun inne i bandet mitt igjen. Så sa hun, jeg skal vise deg en sang. Og så tok vi av lysene i bussen, og så tok hun på denne sangen, og så begynte begge to å danse skikkelig, og vi danset helt nydelig, tror jeg. Kanskje mer. Men det var helt fantastisk, og så var det bare 2 jenter inne i bussen, og så danset vi, og lo masse, og jeg klatret rundt i sengene, og rullte rundt, det var helt fantastisk. Lekent. Og det var helt nydelig. Ritornerai var det av Bruno Lausi, plukket ut til deg av Aurora, som hadde, altså du fortalte jo litt under låta at du kanskje kan være litt som hun dama i teksten, at du er litt vanskelig og kanskje, altså du vil gjerne være fri. Jeg er litt vanskelig å holde fast på. Ja. Jeg er veldig, jeg tror jeg føler av og til å være, eller nå å være, å gi noen mye tid, blir veldig på bekostning av tid jeg kunne hatt med meg selv. Og jeg er så glad i mitt eget selskap for tiden, fordi at når jeg er alene, så skriver jeg, og skaper, og gjør masse nydelige ting. Og når jeg er med folk, så gir jeg de alt det som jeg kunne gitt meg selv. Ikke sant? Jeg blir veldig sånn inderlig når jeg elsker. Så jeg har ikke råd til det akkurat nå. Det skjønner jeg. Og så er det jo sånn at når du har det for deg selv og skriver, så er det jo ganske mange andre som også drar nytte av det, og liksom, altså gjennom musikken da. Det som du skaper. Ja, det føles rett prioritering akkurat nå. Bra prioritering, ja. Men jeg føler du er god på det der med å ta hovedrollen i ditt eget liv, Aurora. Veldig. Du har jo tidligere fortalt om hvordan du kan bruke timesvis på å planlegge hva du skal ha til frokost, for så å kle på deg en nydelig kjole, en festkjole, og gå i butikken og handle, og lage det til en sånn ordentlig greie, sette musikk på ørene. Ja, det gjør jeg hver morgen. Ja. Jeg dekker på alt det vakreste. Ja. Og det er morsomt, for jeg møtte akkurat, jeg var med Trude Drevland, og hun gjør akkurat det samme. Hun er stettglass til frokost-typen. Men hvis dere spiser frokost sammen, hva skjer da? Og vi skal det. Nydelig. Så blir vi plutselig bare begynner vi å sveve opp til himmels. Og skåler på toppen med et settglass med appelsinjuice. En mimosa, kanskje. Ja, mimosa, tross alt. Mimosa der, kanskje, da. Ja, jeg ser for meg at Trude foretrekker en liten klunk med champagne oppi husen. Men du fortalte jo vakkert om da du oppdaget denne låta på en turnébuss etter å ha spilt i Central Park i New York. Og nå er Norgesturneen i gang. Hva er det du gleder deg mest til med det som skal skje de neste ukene? Jeg tror, eller det er veldig jeg vet at det kommer også veldig mange fra andre land. Ja. Det er som noen sa, 48 andre land, at det er veldig spredt billettsalg. Og det kommer jo, men jeg skal jo snakke norsk, selvfølgelig. Så det er noen som bare, jeg snakker jo veldig mye. Jeg roter meg inn i all slags ting når jeg er så oppdrag, det er forferdelig. Men, så de må jo stå og lure på hva jeg sier. Men jeg gleder meg veldig til å snakke norsk. Ja. Jo, men jeg skjønner jo det. Låtene, for det får jeg ikke gjort så veldig ofte. Og så gleder jeg meg til å ha Hansa-øl på Raideren. Det er min favorittøl. Og så gleder jeg meg til, jeg blir på en måte en litt annen versjon av meg selv her. For her har folk kjent meg så lenge. At jeg blir veldig tvunget til å forholde meg til den lille Aurora og, som er litt spennende. Det skjønner jeg. Det liker jeg litt. Eller det er litt gøy. Man må jo fryde seg også over det faktum at du har så dedikerte fans over så stor del av verden, at folk fra 48 land har kjøpt billetter til din norgesturné og reiser hit for å være her i mars. Det er jo virkelig noe. Det er jo koselig. Ja. De har jo, du kan jo fort, altså for det første, enten så er de så dedikerte at de har lært seg norsk. Det finnes sikkert der ute. Noen som har brukt musikken din til. Ja, masse. Duolingo og Aurora-intervjuer på norsk. Ikke sant? Og hvis ikke, så tenker jeg at de synes sikkert det i seg selv, å oppleve deg snakke norsk, er eksotisk og fantastisk. Ja, det kan være. Og
noe som de ikke har muligheten til å oppleve ellers. Mi amo es exotica, som Men jeg sier. jeg heter eksotisk. Ja. Mi amo cerveza, si. Ja, men du, jeg har jo også tatt med deg Hanna Storm motsatt vei ut i verden. Hun fortalte om da du tok henne med til Mexico, og det meksikanske publikummet fikk en akutt kjærlighetsavære, holdt jeg på å si. De veldig lojal, så med en gang du der og får en sjanse til å opptre for veldig mange. Jeg tror da spilte vi for 16 000 folk. Det er min største konsert jeg har hatt. Eller sånn, privat inne. Og jeg vet at, eller jeg har veldig tro på mine venner. Og når jeg har artister som jeg også er venner med, som jeg er litt yngre, som jeg føler veldig sånn beskyttelse overfor også, spesielt kvinnelige artister, så blir jeg veldig sånn at jeg har lyst til å ha de med. Så jeg har hatt nesten alle mine venner med på turné. Cecilina og Hanna og Iris og Aschel og Bjarte fordi det er så gøy. Mine fans er veldig snille. Ja, det tror jeg på. Så jeg vet at når noen kommer og varmer opp, så er de snille med det, og de hører etter, og de gir de en sjanse. Så jeg unner veldig folk å få prøve seg på et snilt publikum, som kan bygge de opp, og gi de en sånn bra start på det å begynne å opptre, og jeg vet ikke, jeg føler det er så bra. Så det er veldig gøy å ha med folk jeg er glad i for disse fine folkene. Husker jo også du tok med deg Metteson til Storbritannia. Ja, Metteson selvfølgelig. Sverre, nydelig. Men det er veldig viktig. Det er viktig å være veldig glad i de du tar med, fordi vi er sammen mye på turné. Ikke sant. Altså vil jeg at alt som berører rommet skal være veldig sånn lyst. Gode folk. Snille folk. Så jeg må alltid vite at det er veldig sånn gode folk. Det høres skikkelig hyggelig ut å være på Aurora-konsert. Du, det er dritkoselig, og vi har det så koselig. Men du, på disse konsertene, så er det jo alltid, du begynner å få såpass lang historie, at det må etter hvert bli så vanskelig å sette sammen settlista. Du, det er forferdelig. Helt jævlig. For nå tenkte jeg skulle spørre deg om å velge deg en av dine egne låter, som av en eller annen grunn har en helt spesiell plass i hjertet ditt. Oi. Som du er litt sånn ekstra glad i av en eller annen grunn. Ok. Det er veldig sjeldent at jeg hører på min egen musikk. Jeg tror ikke jeg har gjort det noen gang. For etter jeg er ferdig, så slipper de veldig fri. Fordi da føler jeg at det er dere som eier det, og ikke meg. Det er en del av prosessen. Det å takle og gi ut musikk, tror jeg. Og gi helt slipp. Men jeg har et veldig nærmt forhold til en sang som heter Infections of a Different Kind. Fordi den føler jeg gjelder veldig mye akkurat nå. Den handler om mennesker og religion og krig og snillhet og hat og alt det der. Og det med at i stedet for å tro på noe som gjør at vi er imot hverandre, kanskje vi tror på barna våre, og at de kan ha så mye godhet og snillhet, og at de kommer til å redde verden og forandre verden en dag. Og at det er en ting vi i alle fall skal være enige om, så er det å redde og ta vare på barna våre. Så dette handler om på en måte godhetens kraft. Bare når et barn smiler til deg, du føler deg veldig sånn utvalgt. Og bare det er den kraften som er så rart, og vi alle elsker det. Og vi blir helt sånn, vi blir jo en helt sånn rar versjon av oss selv for å appellere til barn. Eller i hvert fall folk jeg ser. Jeg vet ikke om jeg er så flink til det. Jeg vet ikke hvordan jeg skal snakke med barn. Jeg har aldri hatt en samtale med et barn. Men det er noe magisk med den godheten. Så denne sangen er veldig viktig for meg akkurat nå. Infections of a Different Kind var det, som har en helt spesiell plass i Aurora sitt hjerte. Og nå skal vi over til evig kjærlighet, Aurora. Du har gitt oss altså din første låtforelskelse, din foreløpig siste låtforelskelse. Men spørsmålet er, har du en låt som du vet at du kommer til å elske for evig og alltid? Er du en evig og alltid type? Ekstremt. Til og med alle menneskene jeg har elsket, elsker jeg fortsatt kjempehøyt. Når jeg begynner å elske noe, så tar det sjelden slutt. Det bare vises i en annen form. En sang jeg aldri vil slutte å elske.
kanskje det kanskje Smack My Bitch Up av Prodigy. Hva det du elsker med den? Eller jeg skjønner jo det. Det er et dumt spørsmål. Det bare Ja, jeg er ikke så forutsigbar, det er ikke jeg. Det skal du ha. Du er Men ikke ja. så forutsigbar. Smack My Bitch Up. Det er hver gang jeg tar den på. Ja. Uansett hvilken musikk du liker, så begynner alle å danse. Og jeg har hørt noe av det mest magiske. Folk blir helt sånn dyrisk. Mm. Jeg elsker når folk er dyr. Mm. Da føler jeg meg skikkelig hjemme. Ew. Var det en katt? Ja. Ja. En så fin katt. Nei, hund. Ja. Hest. Men dyrisk. Ja. Og fordi han er, det er veldig mye lyd. Det kan være noen synes han er litt slitsom, og det forstår jeg, bare skal ned volumet litt. Men hvis du liksom lar han ta deg litt med storm, og du bare begynner å bevege deg litt til han, så kommer du til å merke at han berører et eller annet veldig sånn skittent i deg. Altså, intensiteten i den Ja. har en fantastisk effekt, ja. Ja. Det er en katalysator for en del greier inni som man ikke nødvendigvis tapper innom så ofte. Og gang Også på gang så blir jeg helt henrykt. Så nyt denne, din lille gris. Yes! Altså, på mange måter så er det ikke overraskende at Aurora kommer til å elske denne låta for evig og alltid. Nei, For det er jo en låt. det er låta si. Det var bare at det var litt uventa. Ja, for det var så Der og da. snakk om sånn evig kjærlighet og veldig sånne nære, fine ting. Ja, så kom vi rett ut av Infections of a Different Kind, som er liksom så utrolig sånn eterisk og vakker, og så rett over i Smack My Bitch Up. Og det med gris, da. Det er jo Ja. ja. Man må elske det. Jeg fikk i hvert fall vårfølelsen. Ja. Hun kunne jo også fortelle av lufta at hun hadde vært på fest hos Girl in Red, og da ble jeg jo etter hvert så lei av at det var så veldig mye Taylor Swift på anlegget, at hun rett og slett måtte dra i gang da nettopp Smack My Bitch Up for å få festen i gang sånn på ordentlig. Og det kan jeg skjønne. Ja. Hvis du har lyst til å se Aurora live på turné, som jeg jo tenker at du bør ha lyst til, Ja, du bør det. ja, så er det jo da 3 konserter i Bergen denne uka. I morgen, på fredag og på lørdag på Verftet. Neste uke så er det jo da Trondheim, 2 konserter der, og en tur innom Stavanger, og så er det jo da til slutt 3 konserter i Oslo i slutten av mars. Og så er det jo en mulighet til liksom møte folk fra hele verden. Ja, Du sa jo nettopp. at det kommer jo folk fra overalt. Ja. Og da må vi huske at det er på en måte, hun er jo en verdensstjerne, ikke sant? Virkelig. Og at hun har konserter rundt omkring i Norge er jo ganske, ja, det er spesielt da. Ja, absolutt. Verdt å få med seg. Skal også spille på Roskilde i juli. Det kommer til å bli veldig stas. Du, da vet du det. Skaff deg billetter, både for å høre Auroras fantastiske musikk, men også for å høre Aurora snakke på norsk mellom låtene. Ja, fordi det er minst like bra. Ja. Minst like gøy.